Hallo igjen, folkens. Nå har jeg tenkt å ha en liten sammenligning av forskjellige enkeltskudd. Jeg har jo ikke så mange akkurat nå, da. Jeg har 3 forskjellige. Jeg har Supermonster, jeg har Ghost 50 mm, og jeg har 35 kaliber monster. Så jeg har tenkt å ta en liten sammenligning av de og vurdere hva som er best, hva som er mest verdt pengene, osv. osv. Jeg tok litt av det i mitt fyrverkerivideoen min, men her skal jeg ha en mye mer dyp analyse og gå gjennom alle punktene og komme til en konklusjon av hva som er best. Det er litt rodet rundt her nå, men som dere ser, så har jeg 4 pakker Ghost, det er jo da 12 sammen. Så har jeg en 6-pakning Supermonster, 6 sammen. Så har jeg bare en 3-pakning 35 monster. Disse 50 kaliber skudd er jo nye i Norge, de kom i fjor. Så jeg testet jo selvsagt begge disse i fjor. 35 monstre har vi hatt noen år, så de har jeg hatt 12-pakninger av nesten hvert eneste år, så jeg er godt kjent med de. Vi kan først gå inn på detaljene mest. Denne her Ghost fra Spectre, den har 38,8 gram krutt. Supermonster har, skal vi se, hvor stod det hen? Det stod litt borte her. 38,3, et halvt gram mindre. Og på 35 monsteren står det ikke, men jeg skal prøve å vise dere. Bak på SK, skal vi se, på 3-pakningen så står det, jeg vil ikke fokusere. Men der jo, det står, så er det 90 gram krutt. Og siden det er 3 stykker oppi, blir jo et mattestykke enkelt til 30 gram i 1. Og det er jo litt å tenke på da, at en 35 kaliber, det er nesten like mye krutt i den som de store. Det du må tenke på, however, holdt jeg på å si, at 35-monsteren har en main-effekt. Det vil si at det er ikke bare et skudd, liksom. Det er litt sånn fontenish-greie, eller sånn glitter/crackling som kommer opp litt mindre, bortsett fra selve skuddet, da. Hvis du skjønner til fontenene 2-in-1 fra Svea, og hva er det heter? Det heter vel bare Monster nå, det der han er jækla store. Jeg tror det heter Crackling Mine eller Thunder Mine eller noe før. Det er også har sånne for hvert skudd. Ja, 50, det er vel det beste eksempelet. 50 fra Svea, det er sånn at du skyter opp litt sånn glitter eller fontenlignende greier før skuddet. Og det samme har alle 35 monstrene. Og jeg vet ikke nøyaktig hvor mye krutt som går av den effekten, men det er en del altså. Så ja, ikke la deg lure av kruttmengden. Det andre du ikke må la deg lure av er størrelsen. Du kan jo se det, nå står ikke de på siden av hverandre, men du kan se at 35-monsteren er akkurat like stor nesten som Ghosten, og Supermonsteren igjen er ganske mye større. Men selvfølgelig så er det jo kaliberen da, ikke sant? Dette 35-monsteren går ned i røret på Ghosten. Nesten dobbelt så stort. Så det er ikke noe å tenke på egentlig. Det jeg har lært av å sende de opp størrelsen på disse betyr ingenting. Det ene som betyr noe er rørdiameteren og kruttvekten. Med mindre det har main-effekter. Så som jeg sa i analysen min på mitt fyrverkerivideoen, størrelsen har ingenting å bety. Selv om Supermonsteren er liksom høyere enn Ghosten, så har ikke det noe effekt. Jeg vet ikke om jeg ikke tar ordet mitt for dette. Det jeg tror det er at skuddet går høyere. For det etter å ha testet ut, så går Supermonster ca. 10 meter høyere, eller 5-10 meter høyere enn Ghost. Jeg vil anslå at Ghost går ca. 35-40 meter opp i lufta, og at Supermonster går 45-50. Så det kan være at det lengre røret liksom, det er det som gjør at det skjer, men samtidig så er Ghosten bitte litt tykkere, føler jeg, liksom. På denne 35-monsteren, så kan du se, jeg klarer nesten å holde rundt hele, liksom. Men på Ghosten er det vanskeligere. Så det er liksom litt tjukkere rør.
Og det der jeg tror at det er derfor det er større kruttvekt og sånn på det. Så ja, 35 monsteren da selvfølgelig, den går jo ikke så høyt. Den går sånn 25-30 meter, cirka 10 meter mindre enn 50, Ghost 50. På selve effektene på skuddet da, så står jo alle sånn på, sant, hva står på denne, jeg gidder ikke filme det, men det står, jeg kan jo filme det, Silver, to red, with silver tail, ja, with silver bouquet, ja, grevlig med effekter. På denne store så er det Ghosten, så er det Brocade tail, to Brocade, ja, Brocade tail to Brocade, ja vel. Også på denne supermonsteren så er det jo da Golden Brocade crown, mye lettere. Den her er jo da supermonster, eller Big Bertha, liksom. Dette er liksom Big Bertha i et rør. Eller Lille Bertha, eller hva du vil kalle det. Så er det jo andre effekter her med en annen monster. Den er multicolor peon, multicolor peon. Så det er jo forskjellige effekter. Supermonsteren har 6 forskjellige effekter. Det samme har 35-monsteren. Ghosten har bare 3, men det er jeg synes det er avgjørende alt jeg på å si. Alle de 3 effektene til Ghost er veldig gode. Fargene er også, jeg tror at 2 av de på Ghosten er i gull, liksom gulleffekter, og så den ene er rød og blå. Jeg er ikke 100% sikker på det, men det kan jeg huske. Det er jeg helt sikker på. Jeg husker at alle 3 effektene var scam-nice. Med Supermonster husker jeg at jeg likte kanskje 3 av de, og 3 av de synes jeg ikke var noe spesielt. Og jeg tror at 2 av de gode var akkurat den her Golden Brocade, Multicolor, og så en til av de. Så ja, Ghosten vinner klart på effekt. Det Supermonsteren vinner i er lyden da. Lyd er jo selvsagt viktig med enkeltskudd. 35-monsteren, den er bare liksom, den har forventet lyd. Selvfølgelig når den er mindre enn disse så kommer den til å ha mindre lyd. Men den smeller faktisk ganske bra, men ikke like bra som de andre. Ghosten smeller også bra, men det er Supermonsteren som tar liksom kake og alt jeg på å si. Jeg har skrevet dette i en kommentar også, men det er vanskelig å forklare. Men Supermonsteren, når den skyter opp, alt jeg på å si, når skuddet går ut over øret, så kommer liksom en slags lyd, liksom. Det er noe helt spesielt, som du ikke opplever på andre enkeltskudd. Ghosten og 35 mm har liksom den vanlige bam, eller liksom, bare tenk stereotypisk airbombelyder. Men Supermonsteren er liksom helt forskjellig. Den er sånn, du føler at det er noe skikkelig stort, liksom. Og det samme vil jeg si når han liksom er i luft, og selve effekten av den synes jeg sprenger mye høyere enn de andre. Så ja, den vinner på lyd, vil jeg si. Det er noe jeg har glemt nå. Vi har gått over stighøyde, effekt, lyd. Ja, pris, det var det siste. 35-monstrene, de ligger vel nå på 99 for en 3-pakning, tror jeg. Men du kan også kjøpe de hos Nova for 150 for en 5-pakning, så det er bitte litt billigere, tror jeg. For 12 stykk så blir det 400 da, ja. Ghosten, de har veiledende på 180, så for 6 stykk blir det, hva blir det nå? Litt 360, 360 for 6. For 35 monster er det 200 for 6. Og Supermonster er jo da de klart dyreste. De koster veileden og da 549 for 6. Så de er mye dyrere enn alt andre. Du får de sikkert for 500, men veileden er det da 549, og det er de vi går ut ifra. Selv så betalte jeg 400 for
Denne fordi jeg kjøpte den i Sverige. Så betalte jeg faktisk bare 200 for 6 Ghost, for det var 2 for 1 på Preisfarsund. Det betalte jeg vanlig pris for. Men der igjen så vinner jo Ghosten på pris. Liksom hvis vi skal ta bare pris, så vinner jo 35 Monster på pris, men liksom hvis vi ser pris i forhold til effekt, så vinner Ghost. Supermonster er dyrere, men den vinner ikke, liksom. Det eneste den har på Ghosten er stighøyde og lyd. På effekt så slår Ghosten den. Så jeg synes ikke at det 200 kroner dyrere liksom justifier det da. Så da tar vi bare en rask gjennomgang over de forskjellige kriteriene. Pris, Ghost vinner klart der, eller pris i forhold til hva du får for pengene, er vel da bedre å si. Lyd, Supermonster er klar vinner. Hva var det andre? Stighøyde, Supermonster er igjen klar vinner. Effekt, Ghost er klar vinner. Supermonster har noen som er litt gode, men Ghost sine er alle bra. Selv om det er mindre effekter, men jeg vil heller at det har 3 som gode effekter enn 3 gode og 3 dårlige. Det var vel alt, ja. Kruttmengde vinner jo Ghosten på, men det er et halvt gram det snakker om, så det er egentlig ikke noe forskjell. Og størrelsen så har ikke noe å si, som jeg har sagt, så det er ikke noe pris. Ja, hva slags pris er Ghost? Konklusjonen min alt i alt da er jo at det beste kjøpet er Ghost. Og det er jo mest pris og effekt da. Så, liksom, det spørs jo hva som er viktig for deg. Hvis lyd er det viktigste og stighøyde, gå for Supermonster. Hvis for meg effekt er det viktigste, gå for Ghost. Hvis pris, liksom, hvis det bare skal være billig er det viktigste, gå for 35 Monster. Så det spørs jo hva du vil ha. Selvfølgelig, personlig vil jeg som sagt ha effekt. Derfor går jeg for Ghost, og prisen også kan mye å si. Jeg liker Supermonster, jeg gjør det, men jeg vil ikke betale 200 mer for det når jeg kan kjøpe Ghost i stedet for. Det er bare ikke verdt det. Jeg hadde ikke kjøpt Supermonster, jeg hadde ikke vært for effekt for 400 i Sverige. Jeg hadde ikke kjøpt for 500 i Norge. Så kommenter gjerne, eller gi gjerne din kommentar i kommentarfeltet om hva du synes, hvilken liker du best. Eventuelt liker du noen andre enkeltskudd bedre. Jeg har ikke fått tag i Brocade Crown og Ghost 35 og liksom sånne andre forhandlere sine. Jeg har jo også da, ikke sant? Du kan jo også klassifisere disse som enkeltskudd, men jeg synes ikke at de er nok for å være ærlig. Det er 10 gram krutt på de, og noen liker jo smått, og for de som ikke har mye penger, det er jo Monster på best, det er jo 3-pakning er 20 kroner, er det ikke det? I Sverige er det 50 kroner for 12-pakning. Jeg kunne kjøpt det der, men jeg liker ikke så smått, så igjen, det spørs jo hva du vil ha. Jeg liker ikke sånt smått, jeg kjøpte bare en pakk for å ha litt tidligere på kvelden. Men det er jo spørs. Uansett, kommenter hva du liker best. Liker du best Monster Air Bombs? Liker du best 35 Monster? Liker du best Ghost 50 mm, 35 mm? Liker du best Supermonster? Diskuter gjerne i kommentarfeltet. Lik videoen hvis du likte analysen. Abonner gjerne hvis du vil ha mer fyrverkerivideoer. Jeg legger ikke bare ut fyrverkerivideoer, jeg spiller også en del, så det er en del spillvideoer. Men nå når vi er i fyrverkerisesongen, så kommer det garantert en del fyrverkerivideoer. Vi snakkes.